Om lag 4000 har så langt evakuert den serbiske byen Obrenovac, og trolig må alle 25000 beboere forlate byen som følge av de store vannmassene. Flommen som herjer i Serbia og Bosnia har tatt minst 20 menneskeliv, og er den verste siden målingene begynte for 120 år siden. Årsaken er kraftig regn på få dager. De evakuerte fra Obrenovac har blitt fraktet til sovesaler i den serbiske hovedstaden Beograd. Juče sam u 11 sati se poslednji put čula sa njim i od 11 do sada ne znam gde je, ne znam šta radi, znam samo da je mokro, da je hladno, da nema struje, nema vode, da nemam nikakvu komunikaciju, ne samo sa njim nego sa ostalom familijom.